Jeg hater denne jævla himmelen der, og så har alltid irritert meg. Hæ? Hva faen er dette da? Nei, god dagen, du. Å ja, herr Råtesen, jeg har skjønt det, skjønner du. Men vi har litt sånne tekniske problemer her. Ikke snakk sånn til meg, ditt rævregister. Frekke jævel, vi er tom for gode poser og greier. Ja, men vi kan jo alltid spille. Åh, jævla god idé, Geir. Det gjør vi. Det kommer jo til å bli høydere på TV og greier. Flyselskap i særklass og greier.